Vi jobber med nye spennende produkter, der vi setter på sensorikk på eksisterende infrastruktur, og har muligheten da til å monitorere rør- og rørinfrastruktur, der vi per i dag ikke har mulighet til å monitorere noen ting. Vi har det siste året samarbeidet med Sunndal kommune, som har vært ekstremt viktig for oss i dette arbeidet. Da har vi blitt med på et pilotprosjekt gjennom Pipelife, der vi tester ut noen nye overvåkningssystem. Og det sender da signal oppe i sky, så vi får lese av nivå og temperatur på vannet. Og det ser ut til å fungere veldig godt da. Fungerer selv om det kjøler dårlig dekning inni her da. I tillegg så er dette her ganske billig å bygge ut, og billig i drift. Resultatet vi har fått fra Feskåa vassverk er kjølespennende. Her kan vi få til å spare inn på ressurser ved at vi får beskjed når det er noe som ikke fungerer som det skal. Og vi er kjempeglad for å kunne samarbeide med en slik fremoverlent bedrift som Pipelife er. Og tror vi kan få til kjøle mye bra i tida fremover. Med den nye teknologien vi nå har, så kan vi øke oppløsningen på målepunkt for kommunen til en ok pris. Teknologien kan sikre kvalitet på vannkildene, og som øker sikkerheten for innbyggerne i kommunen vår. Når vi har muligheten til å sensorere opp infrastrukturen tettere enn vi gjør i dag, så vil kommunen på sikt ha mulighet til å agere på problemer før de skjer, noe som kan spare kommunene for mye penger og ressursbruk.